Da jeg våknet i soveposten min i dag tidlig, så kjente jeg lukten av kjøtt, kylling, fisk og gode råvarer. Det betyr at det er kokkekamp, og det skal vi sjekke ut. I dag har vi laget en vri av fredagstacoen. Tror du det er lov å ta noe? Så blir det ikke å gå tilbake til brødskiver nå? Han er Helene Brusrud. Og dette her, det er noe du driver med ofte, eller? Ja, det er i hvert fall noe jeg synes er gøy å drive med når sjansen byr seg, da. Ja, og så er det litt spesielt akkurat i år. Jeg har 11 dager til termin. Det er bra jobba, Erik! Ja, dere har koset dere på landstevnet, eller? Ja, det er veldig artig. Det er tredje år, er det ikke det? Ja. Jo. Vi er ikke her for å ha det trivelig. Nei, ikke trivelig. Det må du fullføre. Nei, vi er her for å pulle. Vi pleier å hoppe litt i høy, vi også. Vegard Klev. Nei, dette her er tredje år med dassstømming på landstevnet. Jeg har ansvar for vann og avløp her, så egentlig alt som har med vann og det som kommer ut, det ordner jeg. Jeg fikk noe støt, men det ble ikke noe ordentlig støt. Ja, nå tror jeg bergeren har ordnet seg noe støt her. Det må vi faktisk gå og ta en titt på. Ja, hvem er det jeg står med her? Stian og Even. Jeg tror jeg kan gjette hva dere skal konkurrere i, men ja, hva er det dere skal konkurrere i? Tautrekking. Jeg heter Kristina Rosland. Og hvor er du fra? Jeg er Rogaland. Kan du gi meg en liten smakebit på hvordan et jubel fra Rogaland høres ut? Hei! Som jeg har sjansen da, så vil jeg gjerne takke for at jeg har blitt kjent med så mange hyggelige ungdommer. Koselig. Det å få lov å være her og se hva dere driver med, og de sunne interessene som ligger i alle tevlingene og alt, synes jeg er veldig fint. Jeg heter Eli Berven og er da representant for Nortura, som er en av sponsorene. Vi synes at NBU gjør en kjempeviktig jobb i forhold til ungdom og aktivitet på bygda, og har masse gode saker som er relatert til det vi driver med innenfor landbruket. Jeg er Anders Skikstad fra Landkreditt. Det er en kjempefin arena der ungdom møtes, tevler, fester, har det moro. For oss er det en veldig viktig arena for å treffe fremtidige kunder og medlemmer og de som skal da inn i landbruket på et senere tidspunkt. Eller for så vidt en del som er i landbruket allerede også. Kari Sofie fra Tine synes det er viktig å vise oss frem og at vi bryr oss om bygdommen og at vi satser på at vi får noen Tine-produsenter her etter hvert. Da. Det er et viktig stemme, og vi er mange ungdommer samlet, mange som kan treffe hverandre sosialt. Jeg er Thor Haraldseth fra Felleskjøpet Agri. Vi ser dette som en veldig viktig arena, sånn bygdomslaget. De jobber vi ganske tett sammen med, både på grunn av satsingen på unge bønder og for å ha et levende landbruk i hele Norge. Akkurat nå så er vi tett opp under 2000 deltakere, og i løpet av dagen så kommer vi til å bli 2000. Tusen takk til alle de flinke folkene som har bidratt, både sponsorer og dugnadsfolk. Vi hadde ikke klart det uten dere. Jeg ønsker Arne og gjengen for neste års landstevne lykke til med planleggingen. Vi gleder oss til å komme og se hvordan dere gjør det. Jeg håper alle har hatt en vaken fin uke her i Hoff, og så ses vi i Rogaland til neste år. Hei! Håper du har kost deg her i Vestfold. Det har vært et fantastisk stevne. Tusen takk til hovedkomiteen og alle som har jobbet. Dugnad. Neste år er det landstevne i Rogaland. Mitt navn er Arne Ornheim. Jeg er hovedkomiteleder for det stevnet. Håper at alle tar turen til Rogaland. Øksnevær 14. til 19. juli. Snakkes. Hei!